En av øvelsene som spilles, en titeløvelse, er jo denne seniors event. Du må være 50 eller inneværende år der du fyller 50 år. Men likevel så er det hele 202 spillere som har stilt til start i denne øvelsen. Og jeg tenker vi kan jo starte med å kanskje ta en prat med mannen som nesten tok med seg hovedøvelsen i fjor. Men akkurat nå så er han selvfølgelig i en pott, så i mellomtiden så tar jeg en prat jeg med... Ja, jeg skulle innom Allan her, men vi snakker litt med Tom også. Tom, hva synes du om å spille en seniorøvelse her igjennom? Jeg kan si det sånn, etter at jeg passerte 50, så har jeg funnet ut at senior-eventen er utvilsomt den viktigste eventen du kan vinne. Ingen tvil! Jeg trenger en begrunnelse her. Har du passert 50, så skjønner du det. Det tar tid. Men passer 50, du, så vil du forstå det, du også. Kanskje det er virkelig noe å glede seg til også her, fordi at å få delta med den gjengen her tror jeg kan være helt suverent. Det er absolutt spillere her som er med å hevde seg i både main events og de andre øvelsene som er på plass. Det er en sterk øvelse, og det er ikke minst muligheten til å bli norgesmester i kamp på 202 andre deltakere.